I dette tipset skal du få se hvordan du oppgraderer maskinen din til den nye versjonen av Windows, som heter Windows 24H2. Så gå ikke glipp av denne hvis du vil ha den nyeste, beste og sikreste utgaven av Windows. Følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se en komplett guide til hvordan du oppgraderer til Windows 11 24H2. Denne versjonen den aller nyeste oppgradering til Windows. Den større og inneholder litt mer enn det du vant til i de ordinære oppdateringene. Oppgraderingen kommer som regel ut en gang i året og inneholder mye nytt under panseret. Nye funksjoner, litt raskere, mer stabilt og sikkert. Husk at dersom du ikke vil fikle med dette selv, så kan det være lurt å få IT-partneren din til å hjelpe deg med dette. Men du uredd og liker å ta sjanser, så kan dette være som alltid enkelt å få til selv. Bare se her. Du kan starte med å sjekke hvilken utgave du har av Windows 11. Det enkelt. Alt du trenger å gjøre å høyreklikke her nede på Windows startmenyen, slik som dette. Deretter velger du system på menyen som dukker opp. Her i vinduet med systeminformasjonen kan du enkelt se hvilken Windows-versjon du har. På min maskin kan du se her at jeg har Windows 11 Enterprise, og utgaven 23H2. Altså fjorårets utgave av Windows. Så denne moden for å motta den nye utgaven av Windows som heter 24H2. Men før vi setter i gang med å installere, så tar jeg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. La oss først laste ned Windows 11 Installation Assistant, eller Windows 11 Installasjonsassistent, som det heter på norsk. Du kan søke på nettet etter den her, slik som dette. Klikk på Download Windows 11 i søkeresultatet. Inne på Windows 11-siden klikker du først her på Download Now, og legg merke til at den må laste ned Windows 11 Installation Assistant på maskinen din. Etter en kjapp nedlasting kan du starte assistenten. Du kan klikke på den her i nettleseren din, eller dobbeltklikke på den i mappen med nedlastinger. Når du har startet Windows 11-assistenten, kan du klikke her på Oppdater, få appen tilstandskontroll for PC. Ja, det enda en app. Ja, du hørte riktig, enda en app som sjekker om PC-en din faktisk støtter den nye versjonen av Windows 11. Ja, så slipper du å vente lenge og finne ut at hele greia blir en bomtur. Når du har lastet ned appen for tilstandskontroll, klikker du her på Kontroller nå. Nå sjekker appen om maskinen din tilfredsstiller kravene til Windows 11, slik at du kan oppgradere. Du heldig, får du denne meldingen på skjermen din. Denne PC-en oppfyller kravene til Windows 11. Ja, da du klar til å oppgradere. Nå klikker du her på Godta og installere, slik at du bekrefter at du virkelig ønsker å oppgradere, og ikke kan skylde på meg eller Microsoft dersom du blir skuffet over den nye versjonen. Alt du trenger å gjøre nå å finne noe morsomt du kan gjøre, en halvtimes tid til oppgraderingen ferdig. Du kan slappe av og ta en liten hvil etter all klikkingen, eller du kan finne på noe kreativt og produktivt med tiden du må vente. Har du en litt gammel PC, så kan dette ta enda lengre tid. Bare så ikke du skylder på meg til sjefen din at du brukte halve arbeidsdagen din på å oppgradere PC-en. Nå, etter noen omstarter, endelig oppgraderingen klar. Får du denne skjermen? Ja, da det gått riktig galt. Du må ringe IT-partneren din for å få hjelp med en gang. Husk at det ikke min skyld. Ja, husk på det. Nå kan du ta en sjekk igjen på hvilken utgave du har av Windows 11. Høyreklikk her nede på Windows startmenyen slik du gjorde tidligere. Deretter velger du system på menyen som dukker opp. I vinduet med systeminformasjon skal du nå ha fått Windows 11 24H2. Ja, gratulerer, du har fått ny Windows. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.